har en grävling i taket. Ja, äntligen är vi igång. Ta emot Caroline A. And I just can't wait until the time when you're knock on my door. Nå ska vi ha det moro ute bland folk och verkligen känna på att vi är här. Jag kör lava med råte bantel. Hønefoss, der jeg skal tæla med en jynte med bleike hår. Optimist. Jeg må bare si det, Frode, at herregud, så bra du syng Teigen. Så det litt uærlig. Ja, det var en hjerte, altså. Det nok noe annet enn fisking du driver med, ja. Naboen hadde sett deg på gammellåten på Fagernes, og du hadde elget deg inn på damene. Vi kan jo ikke runde av uten at dere synger med noe av det aller tøffeste som Kalle Føtters har å prestere, og det jo når du, Frode, synger Åge Aleksandersen. Sjøl da, fikk du nøkken for en fin gjeng. Tusen takk for oss! Du, altså, Tom Jones jo veldig sånn mannemann, det ikke det?